Vi skal videre til en av de andre rådsmedlemmene i Klimastiftelsen. Det er Fridtjof Nansens institutt, som bidrar med ypperlig forskning inn i denne diskusjonen i Norge. Du kan bare komme opp, Torbjørg Jevnaker. Der er du forsker, og du skal altså da innlede om hvilke nye klimamål kan EU komme til å sette de neste årene. For det kommer jo stadig vekk noe nytt, og dette skal du da tenke litt rundt. Vær så god. Ja, skal vi se. Ja, Norge har da bundet seg til en noe tøyelig mast. Og master er jo ombord i skip, for skip er som kjent i bevegelse. Så også EUs klimamål. Ja. Ja. Takk. For EU har satt klimamål fram i tid i flere omganger. Først i 2007, da stats- og regjeringssjefer gikk inn for ganske sånn estetisk vakre klima- og energimål. 2020 innen 2020. Utslippene skulle gå ned, men gjerne også på bruk av internasjonale klimakvoter. Andel fornybar energi skulle opp, og energibruken skulle reduseres. Det som er viktig her å merke seg er både at man har tilgang til internasjonale kvoter for å kutte utslippene av klimagasser, men også at de to energimålene, altså for fornybar energi og for energibruk, altså energieffektivisering, dette er mål på EU-nivå, men disse to målene har også blitt brutt ned i enkeltmål for hvert eneste medlemsland. Men når vi kommer til 2030, så har vi fortsatt en viss sånn estetisk vakker synergi, 40-27-27. Endringen her er at EU gikk inn for å kutte utslippene uten hjelp av internasjonale klimakvoter. Dette betyr at utslippene i kvotepliktig sektor skal ned 43%, og i ikke-kvotepliktig sektor skal ned 30%. Energimålene er fortsatt på EU-nivå, men i motsetning til 2020-politikken så har 2030-politikken ikke lagt opp til nasjonale energimål. I stedet for så skal hvert land melde inn en integrert klima- og energiplan for hvordan de selv ønsker å bidra til økt fornybar energi og med og lavere energibruk. Så dette ble jo vedtatt av EU før Parisavtalen ble inngått. Så allerede da så åpnet EU for å endre dette rammeverket i kjølvannet av en global klimaavtale. Paris kom, og vi fikk en global klimaavtale. Og det var mange som forventet at dette skulle bety at EU ville oppjustere sitt klimamål for 2030. Det skjedde ikke, fordi det var rett og slett for kontroversielt. Det var flere medlemsland som ikke ønsket å endre 2030-målet. Så diskusjonen om EUs klimamål for 2030 ble skrinlagt inntil videre. Her er litt sånn cliffhanger for senere i presentasjonen. Men Parisavtalen ble en viktig driver for energipolitikken. Fordi sammen med utvikling av ny teknologi, som nå er blitt mye billigere enn før, så gjorde dette det både mulig og ønskelig å endre disse to energimålene. Og det skjedde i fjor, innenfor forhandlinger om virkemidler for energipolitikken, altså både om energiomstilling, men også kraftmarkedene. Her ser man at det er ikke så estetisk vakkert lenger, for det er litt mer mangfold i tall her. Men vi ser at målene for fornybar energi og energibruk er oppjustert. Og i tillegg så ligger det inne klausuler om at disse to energimålene kan justeres ytterligere i 2023. I tillegg så er jo da disse målene og politikken for å omstille produksjon og bruk av energi koblet mye tydeligere til politikken for kraftmarkedet. Så kraftmarkedet skal ikke lenger bare optimalisere bruken av energi i større markeder, men det skal gjennom konkurranse og handel, men det skal også bidra til omstilling. Så vi har fått høyere energimål, og kanskje var det lettere å justere energimålene enn klimamålene.
hvert fall så langt. Nok en cliffhanger. Så spørsmålet da, betyr høyere energimål at vi får høyere utslippskutt I Europa I 2030? Som kjent så har Europa ganske store utslipp fra sin energisektor. Og ifølge kommisjonen, så, som skal vi si, de deler på regjeringsmakten I EU, og så har de også delvis, eller de også et forvaltningsorgan som bidrar til iverksetting av EU-politikk. Ifølge kommisjonen så vil disse energimålene, som nå oppjustert, bidra til at man faktisk lander på minus 45% klimakutt I 2030. Men det ikke noe automatikk I at høyere ambisjoner og høyere mål faktisk nås. Det kjenner vi godt til her I Norge, forrige presentasjon. Denne politikken må også iverksettes. Og siden det ikke nasjonale energi- og energimål lenger, men hvert land melder inn det de ønsker å bidra med gjennom disse nasjonale klima- og energiplanene. Forløpig, det som meldt inn, det ikke tilstrekkelig for å nå de oppjusterte målene for fornybar energi og energibruk. Så nå har kommisjonen kommet med sine innspill, og landene, altså den gjengen her til høyre, skal levere oppdaterte planer innen nyttår. Spørsmålet også om høyere energimål betyr at vi kan få høyere klimamål. Det det ingen automatikk I, og det ingen, men det foregår en dragkamp om nettopp klimamål I disse dager. Altså både om målet for 2030, men også for målet for 2050. Men I tillegg til denne målkampen, så det også en diskusjon av klima- og energipolitikken koblet til andre politikkfelt, altså industripolitikk, budsjettpolitikk, landbrukspolitikk, og ikke minst det tydelig fokus på rettferdig omstilling. Og så det et nytt fokus, men også delte meninger om, nytt fokus altså, på skattlegging og avgifter som verktøy I klimapolitikken I Europa. Det diskusjoner rundt omkring I Europa og I Brussel nå om skatt på drivstoff I luftfart, I shipping, eventuelt å koble de inn, koble de på kvotesystemet. Det diskusjoner om energiskatt, om karbontoll. Takk. Og I tillegg til dette her så det også økt kritikk fra både parlamentet, Europaparlamentet altså, og miljøbevegelsen og FNs miljøprogram UNEP, økt kritikk til støtte av investeringer I fossil energi, også gassrør. Men tilbake til denne målkampen. Øverst her, kan jeg se, jeg fikk litt, så ser dere dagens langsiktige klimamål som EU har for 2030 og 2050. Og så det spørsmålet om disse skal skjerpes. Og dette selvfølgelig en diskusjon som koblet til oppfølging av Parisavtalen. De sitter ganske langt inne å endre 2030-målet. Her noe av det som diskuteres. Men de som ønsker å øke 2030-målet, de holder presset oppe. Så kommisjonen har jo som sagt lagt til grunn at man uansett lander på 45%. De har ikke gått inn for å aktivt endre målet. De vil heller fokusere på å nå de målene som satt. Parlamentet går I dag sannsynligvis inn for et kutt på 55%. Og det også flere medlemsland pluss Norge som ønsker at EUs 2030-mål skal økes til 55%. Så det vært en diskusjon av EUs 2050-mål, og den har beveget seg ganske mye nå I løpet av året. For omtrent et år siden så la kommisjonen fram en plan med 8 utslippsbaner mot 2050, og anbefalte EU å gå inn for klimaneutralitet. Altså klimaneutralitet, det betyr netto null utslipp av klimagasser, som betyr at EU både må kutte utslippene som de har I dag, og de resterende utslippene som de da fortsatt ikke klarer å kvitte seg med, må kompenseres for via karbonopptak, karbonfangst eller eventuelt klimakvoter. Så gjennom året I år så har dette målet om netto null fått økt støtte I Europa.
Jeg nevnte at parlamentet sannsynligvis i dag går inn for netto... Nei, det nevnte jeg ikke. Europaparlamentet går senere i dag trolig inn for at for et netto nullmål i 2050, og at dette ikke skal være avhengig av bruk avhengig av klimakvoter utenfor EU. Det er altså 25 av EUs 28 medlemsland som ønsker et netto nullmål i 2050, altså klimaneutralitet. Og denne diskusjonen har gått gjennom sommeren og utover høsten. Den har handlet om omstilling, men den har også handlet om hvem som skal betale for denne omstillingen. For de som henger etter i Europa er gjerne også de landene som er fattigere. Så Østeuropa ønsker mer økonomisk drahjelp fra Vesteuropa. Så når vi har en diskusjon i Norge om ute versus hjemme, så kan man kanskje mene at rike land både bør gjøre alt de kan hjemme, og i tillegg hjelpe fattigere land med å kutte, altså kutte ute i tillegg. Så hvis vi får et oppjustert 2050-mål, det er kanskje lettere å få til enn et oppjustert 2030-mål. Hvis vi får dette 2050-målet, kanskje før jul, kanskje etter, så er spørsmålet, betyr det at vi automatisk også får et sterkere 2030-mål? Ja, ikke sikkert. Kommisjonen mener at dagens 2030-mål, altså det som er her oppe, at det er forenlig med et netto null i 2050. Andre mener at, EUs klimamål for 2030 og energimålene bør skjerpes for å være forenlig med netto null i 2050. Så her er det mye diskusjon. Så er det sånn at disse målene vedtas av EUs statsministre og presidenter. Altså det her er det en stemmighet som gjelder. Alle må med. Og Polen er et av de større landene som stritter imot. De er særlig skeptiske til å endre på 2030-målet. De har vel omtalt det som en drøm, apropos klimadrøm, som vi hørte om i sted. De er også skeptiske til å endre på 2050-målet. Men Polen er på glid. Men de vil gjerne ha en eller annen form for tilpassning eller økonomisk drahjelp. Så det har vært en klassisk polsk klimastrategi de siste årene om å ikke sette seg på bakbeina og så bli der. Sette seg på bakbeina så lenge til at de kan få en eller annen gjennytelse, og så flytter de på seg. Så, og det har jo funket ganske bra for Polen. Og for så vidt for resten av EU, for da har man klart å bli enige om en felles politikk i stedet for å ikke komme videre. Så et mulig kompromiss som er nevnt nå de siste dagene er at Polen skal kutte utslipp målt mot et annet startår enn det EU har, eller enn det andre EU-land har. Altså startårene i klimapolitikken er jo som kjent 1990 for de overordnede klimamålene, altså 2005 for innsatsfordelingen og kvotesystemet. Ikke helt tydelig for meg om at Polen får et annet startår enn andre, om det gjelder hvor det gjelder, om det gjelder 2050, eller om det også gjelder 2030. Kanskje lettest å få Polen til å flytte på seg for 2050-målet, men det kommer nok flere drypp i de neste dagene og ukene rundt dette her. Og det er også noen som har ment at et skjerpet 2030-mål kan være mulig hvis man åpner opp for bruk av internasjonale klimakvoter. Men når det gjelder 2050-målet, så har i hvert fall både kommisjonen og parlamentet sagt veldig tydelig at netto null skal kun skje innenriks, altså ikke bruke klimakvoter for å komme i netto null i 2050. Så det er et sterkt press for økte klimamål fra akkurat nå. Det kommer ovenfra, ikke sant? Fra kommisjonen, fra parlamentet, det kommer utenfra, fra FN. Det kommer nedenfra, fra miljøbevegelsen. Vi har klimastreik, vi har demonstrasjoner. Og kommisjonen ble presset på klima. Altså, kommisjonspresident Ursula von der Leyen, hun måtte lansere en sånn europeisk Green Deal for å få parlamentets velsignelse. Og klima er også en av de fire strategiske prioriteringene for EUs regjeringsplattform for de neste fem årene.
Samtidig så det også et fokus på industriens konkurranseevne og ivareta den. Det også en kamp på flere fronter. Ikke bare for økte mål. Jeg nevnte at det ikke bare målkamp, det diskusjoner knyttet til budsjettpolitikk, industripolitikk, handelspolitikk, energi, ulikhet og så videre. Så det også en ganske hektisk kalender fremover. Jeg nevnte at det viktige voteringer i parlamentet i dag, og så dette ikke bindende resolusjoner. Det mer enn ikke bindende resolusjoner og uttrykker hva Europaparlamentet ønsker at EU skal gå inn for. De litt uenige om de skal kalle det klimakrise eller om de skal bruke et annet begrep. Det ikke alle som liker krisebegrepet. Men de i hvert fall enige om at de kommer til å gå inn for 55% kutt, utslippskutt i 2030 og netto null innenriks i 2030. Og dette støttes av alle de seks største partiene, både fra høyresiden og venstresiden. Så her står parlamentet ganske samlet om at de ønsker en mer ambisiøs klimapolitikk i Europa, både for 2030 og 2050. Og så det jo internasjonale klimaforhandlinger neste uke, og midt oppi dette her så legger da kommisjonen fram denne Green Deal. Og EUs statsministre, eller presidentene og statsministeren i EUs medlemsland skal også samles. Så det kommer nok til å skje, vi kommer nok til å høre mye om EUs klimapolitikk, forhåpentligvis også i norske aviser, de neste ukene. Takk for meg.